Jeg hilser og gratulerer Oslo med byens vernehelgen, hans minnedag som feires i dag, den 15. mai. Den hellige Hallvard led martyrdøden fordi han ville beskytte en fattig, uskyldig kvinne mot personer som sto henne efter livet. Han viste et sant mot og et sant engasjement ut fra sin tro for denne kvinnen som ingen andre ville beskytte. Måtte denne tradisjonen som har preget Oslo så lenge fortsette å prege oss alle, at vi gjør noe for de fattige, for dem som har vært forfulgt der de kommer fra, og at Oslo er en trygg by for oss alle. Jeg gratulerer særskilt Oslos ordfører, byrådsleder, min kollega biskop Kari og alle som er i kirkelig tjeneste. La oss be. Herre, vi ber at minne om din martyr, den hellige Hallvard, alltid må glede våre hjerter. La oss å minnes hans fortjenester og hans hjelp for å vokse i all god gjerning. Ved vår Herre Jesus Kristus, din sønn, som med deg lever og gråder i den hellige ånds enhet, Gud fra evighet til evighet. Amen. Herren være med dere. Den allmektige Gud, Faderen og Sønnen og den hellige ånd, velsigne dere alle. Amen.